må jo hende dårlig, tenker jeg. Hei. Torgrim, du som filmer, kan du filme den kortfeisen der nede? Ja, Aslak Karlsson, er du fornøyd med drikken du tok med en topp? Nei, det var litt dårlig til fart, fordi jeg måtte legge meg ned for kameramannen der oppe og late som jeg solbadet. Nå skal vi over et såkalt spikken. Jeg må glede meg til at kameramannen skal følge det. Kanskje litt mindre promille enn det du hadde nå også? Nei, det er bare at jeg nesten har litt kroppspart for kameramannen er så jævlig feil. Han tør ikke å følge på den hesten jeg har når vi kjører. Jeg håper på Torgrim Jordfall, altså den drita fulle kameramannen som er veldig feil. Det er jo relativt uheldig at det er med kameramann David. Jeg legger meg noe av hvis jeg kan prøve å komme opp. Det er mye skaver og dritt der. Kameramannen falt nettopp i pipen. Den øde av trikken. Men pipen er noe skikkelig dritt, ass.